I Espires lag har vi lange tradisjoner for skirenn. Vi har Espestafetten som var da en rekordtidlig mønstring til både norske og svenske eliten da på fra 1930-tallet, midt på 1930 og frem til i 1979. Den ble arrangert 40 ganger. Og etter den gikk i historien så ble det Bjøndilten som var et ganske stort turenn den tida. Oppi 450 deltakere. Så vi hadde i ca. 15 år, og da dalte deltakerantallet, så da var det glupt huvud da, som fant på at vi skulle satse på en annen, da var det Trysselskimaraton, som da arrangeres for 18. gang nå i 2017, og vi har hatt oppi 850 påmeldinger og ca. 800 som har gått i mål på det beste året. Da vi har fine foreldre, så er det en kjempefin skitur. Anbefales!